Velkommen til forelesning om rusmiddelmisbruk, bærekraftig perspektiv på rus, forebygging og helhetlig rusrehabilitering. Bærekraftsmålene de er universelle. De er basert på menneskerettigheter, og de omfatter også marginaliserte og utstøtte grupper i vårt eget samfunn. Ved å sette søkelys på sosiale utfordringer forstås rusavhengighet også som et helseproblem. Og det ser vi gjerne gjennom den internasjonale FN-dagen mot narkotika, og også rapporten World Drug Resources. Bærekraftige perspektiv knyttet til arbeid for å bedre rusbrukeres levekår kan eksempelvis knyttes opp imot FNs bærekraftsmål nummer 3, som handler om å løfte frem tiltak som bidrar til å bedre helse, opplevelse og trygghet og sosial inkludering. Et eksempel hentet fra handlingsplan mot åpne russcener 2019-2022 for Byrådsavdeling for sosial, bolig og inkludering i Bergen kommune viser hvordan Bergen kommune sammen med forskere og andre myndigheter gikk sammen og lagde handlingsplan for stengingen av Nygårdsparken i 2014, som på datiden var Nord-Europas største åpne russcene. Og det bærekraftmålene kan ses igjen her i den politiske plattformen som ble utarbeidet, der det var nedfelt at alle skal kunne leve gode liv i Bergen, uavhengig av bakgrunn og livssituasjon. Og da må kommunen levere tjenester av høy kvalitet og ta et ekstra ansvar for de som trenger fellesskapet mest. Og bildet vi ser nederst er hentet fra tunnelen, like ved Strakshuset på Damsgård, som ble en av de russcenene som etablerte seg etter stengingen av Nygårdsparken var et faktum. Når det kommer til rus, så kan ikke det forstås som noe gitt, avgrensbart eller enhetlig. Rus og rusmisbruk, det handler også om etikk, moral og individuelle livsvalg. Rusmidler har dermed også en kulturell betydning som er forankret ulikt fra de forventninger, for eksempel kulturell kunnskap og normer, altså skrevne eller uskrevne regler og verdier om rusmiddelbruk som mennesker deler med andre på et gitt tidspunkt. Overordnet så handler jo rus om å innta rusmidler, for eksempel alkohol eller andre legemidler. Og det kan gjøre at man kommer i en tilstand hvor dømmekraften svekkes, samt at det kan påvirke reaksjonsevne, risikovurdering og konsentrasjon. Både som fenomen og fagfelt er rus komplekst. Meningene er delte, og interessedebattene er mange, både i Norge og internasjonalt. Rusmiddelmisbruk. Med rusmisbruk så menes jo skadelig bruk av rusmidler. Og det kan igjen gi problemer på en rekke livsstils- og levekårsområder. Det å eksperimentere med rusmidler kan utløse både en rusfølelse, altså en euforisk opplevelse, men også utløse en fare for avhengighet. Vi skiller gjerne mellom kroppens egne stimuli, altså det med å føle at hormoner, lykkerus, og den stimulien som da blir tilført gjennom kjemiske rusmidler. Og da kan de alene eller rusmidler kombinert gi alvorlige helsekonsekvenser. I seg selv så omfatter jo rusmidlene både legale rusmidler som alkohol, nikotin og legemidler, i tillegg til da illegale rusmidler som cannabis, kokain og amfetamin. Og de rusmidlene har jo gjerne den fellesbetegnelsen som vi kjenner som narkotika. Under ser dere en oppdeling av rusmidlene i da de dempende, de oppkvikkende og de hallusinogene rusmidlene. Og der er også flere rusmidler tilhørende disse gruppene, men dette er da hovedtypene i
oppdelingen. Når det gjelder rusmiddelmisbruk som sosialt problem, som er da noe som er særlig sentralt for oss som arbeider innenfor sosialt arbeid å forstå. Når vi snakker om rusmiddelmisbruk som sosialt problem, så handler det om å forstå at rusmiddelmisbruk kan ses som en utfordring skapt av samfunnet, relasjoner og miljøet. Rusmisbruk det blir definert som et sosialt problem når rusmisbruken akselererer og gjerne overskygger eller overstyrer andre aspekter ved ens person. Og da snakker vi gjerne om det med at man får et stempel som setter seg fast, eller at det blir en sosial merkelapp som følger deg gjennom livet. Når det kommer til eksempler på rusmiddelmisbruk som sosialt problem, så ser vi gjerne at rusmiddelmisbruk for en person med barn og familie, det kan få store og langvarige konsekvenser. Det kan få konsekvenser for mulighetene til å stå i jobb og forsørge familien. Det kan påvirke kolleger og andre nettverk på forskjellige og da negative måter. Rusmiddelmisbruk og da status som en rusavhengig eller et stempel som en rusavhengig kan skape utfordringer i sosiale sammenhenger. Det kan jo gjerne være tap av nettverk, tap av omdømme eller en stemplingseffekt. Men hvem ruser seg, og hvor mye? Dette er tall hentet fra Statistisk sentralbyrå og deres rapport om røyk, alkohol og andre rusmidler i Norge. Her ser vi noen nøkkeltall, blant annet at alkoholbrukslidelser er de hyppigste rusmiddellidelsene i Norge. Og andelen som snuser daglig er i Norge 15%. Andelen som drikker ukentlig, den er for begge kjønn 36%. Andelen som bruker cannabis, som vi så i det forrige bildet, den er i Norge de siste 12 måneder på 5%. Og når det gjelder 12 måneders forekomsten av skadelig bruk eller avhengighet av alkohol for voksne, så er den 5-8%. Og det utgjør om lag 175 000 til 350 000 personer. Pasienter med rusmiddellidelser, de har også ofte også andre psykiske og kroppslige sykdommer. Og det er en stor underbehandling av rusmiddellidelser i Norge og en debatt i fagfeltene på hvordan gi og besørge best mulig rusmiddelbehandling. I Norge i dag så er tallene for overdoser svært høye sett i sammenheng med vårt folketall. Og i gjennomsnitt så er det rundt 250-300 narkotikautløste dødsfall årlig. Dette gjør at Norge ligger helt i Europatoppen på overdoser sett opp imot folketallet. Noen korte kommentarer til tallene. Det har vært en tendens til å se mer alvorlig på bruken av illegale rusmidler. Men noen rusmidler er allikevel mer skadelig enn andre. Og som vi så, alkoholbrukslidelser er den hyppigste rusmiddellidelsen i Norge, og medfører størst helseskade og tidlig død. Og det er jo også en kjensgjerning at alkohol er kanskje enklere å få tak i, siden det er da et legalt rusmiddel. Disse dataene som sier noe om rusmiddelbruk i befolkningen fra SSB, de kan altså ikke fortelle oss direkte om omfanget av rusmiddelproblemer. Men de kan fortelle oss noe om forholdet mellom de ulike rusmidlene og virkningen disse har over tid. Det overordnede målet med rusmiddelpolitikken i Norge, det er å redusere de negative konsekvensene rusmiddelmisbruk har for enkeltpersoner, tredjepersoner og samfunnet. Og hovedansvaret for alkohol- og narkotikapolitikken, altså den rusmiddelpolitikken vi har i Norge, den er forankret i Helse- og omsorgsdepartementet,
tjenestetilbudet følger av helse- og omsorgstjenesteloven. Kommunene de spiller en sentral rolle i det helsefremmende og forebyggende arbeidet vi har på rusfeltet. Og rusmiddelfeltet har jo da utviklet seg over tid, og vi ser nå en dreining mot at personer med rus- og avhengighetsutfordringer har rett til verdige liv, noe som også ses i sammenheng med pasient- og brukerrettigheter, og som har blitt utviklet og utarbeidet både politisk og gjennom rusrehabiliterende tiltak. Nøkkelen er nettopp dette, at man ser rus og psykiske lidelser, altså ROP-lidelser, i større sammenheng og utvikler da mer tverrfaglige og spesialiserte behandlingstilbud. En annen viktig sektor er tredjesektoren vår, frivillig sektor, som også driver en stor del av det rusomsorgsarbeidet som gjøres særlig på lavterskel og gatenivå. Og det er særlig i forbindelse med tjenester som botilbud, brukerstyrte tiltak, arbeidstrening, varmestuer og andre sosialtjenester. Når det gjelder bedringsprosesser, altså for å bli bedre for rus, så handler det om at det kan være en årelang og tidkrevende prosess, hvor tidligere rushistorikk, ensomhet og psykiske helseutfordringer kan være med på å gjøre hverdagene ekstra utfordrende. Til siden på bildet ser dere boken Bedringens sosiologi, hvor Astrid Skatvedt gjennom eksempler fra eget forskningsarbeid innenfor rus- og psykisk helsefeltet forteller om potensialet i hverdagslig samhandling. Og hverdagslig samhandling handler om det at det som er tatt for gitt og kan virke betydningsløst og trivielt. Det kan være blikk, hvordan vi hilser på hverandre, eller hvordan prat foregår. For mennesker i sårbare livssituasjoner så er jo det nettopp det å bli møtt med respekt og omsorg og bli sett som kan være viktige virkemidler i en terapeutisk eller behandlingsprosess. Det handler jo nettopp om det å bevege seg fra å se seg selv som en avviker til å få et selvbilde som en alminnelig person og verdig person og delta på arenaer som er inkluderende samfunnsarenaer. Her kan dere også pause videoen og stoppe opp og reflektere rundt dette. Hva tenker du selv at personer med rusmiddelutfordringer har behov for av hjelp, støtte og oppfølging? Hvem har ansvaret? Og hvordan kan du som sosionom bidra til økt livskvalitet for en person med rusmiddelavhengighet? Sett gjerne i sammenheng med FNs bærekraftsmål nummer 3. Modellen dere ser her er sirkelmodellen. Og det er et eksempel på en form for kartleggingsverktøy som gir hjelp til å konkretisere hvilke endringer som er nødvendige for bedre livskvalitet. Det er nettopp der man har forstått gjennom forskning og samarbeid med praksisfeltet hvor viktig det er med god kartlegging for å gi god kunnskap for å finne virkningsfulle tiltak. Flere tiltak kan også inngå komplementerende og eventuelt utfylle hverandre. Og denne sirkelmodellen den har en todelt funksjon, der kartlegging og tiltak systematiseres og samles i de da respektive livsområdene, altså de kategoriene dere ser. Og ved å bruke en sånn modell så gir det mulighet for systematisk arbeid på områder som er viktige i de fleste menneskers liv. Rusmiddelavhengighet og psykisk helse, samt sosiale og mellommenneskelige forhold, de belyses og vektes systematisk i samarbeid med deltakeren og brukeren gjennom denne modellen. Da er vi kommet til oppsummering om denne forelesningen om rus og bærekraftig perspektiv på forebygging, behandling og rusrehabilitering. I denne forelesningen har jeg snakket om ulike perspektiv på rusmiddelmisbruk, forebygging og helhetlig rusbehandling, blant annet sett imot FNs arbeid i kampen mot narkotika og bedring av like levekår for alle. Og rus da blir forstått som et helseproblem.
I denne forelesningen har jeg også handlet om å vite at dere skal vite hva som kjennetegner ulike rusmidlene og rusmiddelavhengighet. Vi har vært gjennom begreper knyttet til rus som sosialt problem. Og vi har snakket om noen sentrale aktører på rusfeltet og i rusomsorgen. Eksempelvis det frivillige arbeidet som gjøres i flere ideelle organisasjoner og stiftelser, på gatenivå og i lavterskeltilbud. Sist, men ikke minst, så har vi jo prøvd i denne forelesningen å sette søkelys på hvordan vi kan forstå og beskrive de sosiale problemene som personer med rusmiddelavhengighet møter i samfunnet. Og her er da litteraturlisten for dere kan gjennomgå i ettertid av dette innlegget. Takk for at dere har fulgt forelesningen i dag.